Welcome to Dyranytt, and welcome to the Pioneer Edition of Salomon X-Ray Hardangervidda. Give me some applause. You're about to start a beautiful journey of 155 kilometers. It will be ups and downs. The route is actually crossing the famed plateau Hardangervidda, and hopefully all of you will cross the finish line at Mount Gaustad. Are you ready? Well, let's go out. Well, it all started in 2003, actually. The idea of a long mountain run using the Hardangervidda. It just sounded like a very good idea at the time, and we added a mountain finish at Gaustatoppen. Jeg nok mer død enn levende når det kommer i mål, håper jeg. Så det ble en ny erfaring. It's gonna be wet, rocky in places, but also smooth running on tracks as well. A mixture of all sorts. I'm ready for it. Yeah. Løp, altså. Det er jo kult at han gjør det. Jeg blir jo stolt. Men jeg får litt vondt også når jeg ser han komme løpende, og du ser at det er slitsomt, og det er 87 kilometer. Ingenting du trenger? Nei, jeg har først opp i alt her nå. Altså, nå passerte du akkurat en lokal helt fra Hardanger, som nok bare har levd av å drive jakt og jakte på hjort og leite etter sau. Så det, jeg må si at det trumfer trening på treningsstudio, og det trumfer alt annet. Den klarer meg aldri uten. Du har fått eget barnekrem. Nå må du snu deg bort. Så jeg startet for 9 år siden. Da klarte jeg å løpe 1 kilometer første turen. Så er det bare balla på oss. Godt miljø, veldig godt miljø fra Norge. Det er definitivt det drøyeste jeg har vært på. Jeg hadde som mål at det skulle bli en fin tur, og at jeg skulle fullføre. Det var egentlig de hovedmomentene, men det er jo artig å fullføre på andre plass. Nei, jeg har jo respekt for lengden, og så jeg begynte å role, så øker jeg på, og det gikk veldig fint. Jeg redde halde en fin rytme som fungerte jækla bra. Slukket folk hele veien. Ja.